berarti UI ya. The guy rang it was taken up. Nei, Geiranger. Og så er det Trollstigen. Vi skal ikke dit i dag. Men du kommer dit den veien. Vil du ta islag? Snå? Kan stoppa där inte på lab a. Lebih mas da också. Something there, Labia? Ja, de skulle fixa all veien her litt. Something, put something there, Labah.